Kjære landsmøte, de siste årene har vi opplevd en metodisk, en systematisk og en planmessig sentralisering av Norge. Den har ikke kommet av seg selv. Den er skapt gjennom politiske valg og avgjørelser. Det startet med en kommunereform som bidro til tvangssammenslåinger av fylker og kommuner. Det fortsetter med en såkalt nærpolitireform som bidro til massiv nedlegging av politi- og lensmannskontor. Så kom strukturreformen for høyere utdanning, som endret hele forholdet mellom høyskolene og universitetene i Norge, og som har ført til nedlegging av studiesteder og utarming av studietilbud på mindre plasser. Så ble en rekke tingretter nedlagt som selvstendige domstoler, og stedlig ledelse ble plukket vekk. Til slutt valgte staten å trekke seg ut av deler av distrikts-Norge gjennom å legge ned og sentralisere skattekontor, NAV-kontor og andre statlige arbeidsplasser. Distriktsnæringene har også fått vanskeligere kår. Vårens brudd i jordbruksforhandlingene er et eksempel på det. Ingen annen næring er så viktig for levende lokalsamfunn i Norge som dem som produserer maten vår. De trenger investeringsmidler til små og mellomstore bruk. De trenger inntekt det går an å leve ut av. De trenger et sterkere importvern. Ingenting av dette får dem fra dagens regjering. Regjeringen har sentralisert gjennom strukturendringer, gjennom regelverk og gjennom pengestrømmer. Det har vært systematisk og bevisst, og det er godt i tråd med høyresidens tenkning om marked og store enheter. Men det er dårlig nytt for den som vil ta hele Norge i bruk. Senterpartiets programforslag er et oppgjør med sentralisering. Vi viser en helt annen retning. Vi viser at det er mulig å tenke annerledes. Den sentraliseringen vi har sett de siste 8 årene er ikke naturgitt. De er politisk bestemt av Høyre og deres politiske samarbeidspartnere. Stein for stein vil vi bygge en utvikling i en annen retning. Det er ikke gjort i en håndvending. Det er ikke gjort i løpet av ett statsbudsjett. Men det er dette Senterpartiets deltakelse i regjering etter valget først og fremst handler om, å ta et oppgjør med sentraliseringen. Derfor vil vi oppløse tvangssammenslåtte kommuner og fylker. Derfor kommer vi til å opprette nye politistasjoner. Derfor vil vi styrke beredskapen i alle deler av landet. Derfor vil vi satse på høyere utdanning i distriktene. Derfor vil vi ta vare på lokalsykehusene. Derfor vil vi reetablere tingrettene over hele landet som selvstendige domstoler. Derfor vil vi gjøre det lettere å bygge og leie og eie bolig i distriktene. Derfor vil vi la lokalsamfunn sitte igjen med mer inntekt, mer beslutningskraft og mer handlefrihet. Jeg har hatt gleden av å lede programkomiteen i partiet. Den har bestått av representanter fra hele landet og representanter fra Senterungdommen og Senterkvinnene. Selv om ingen av oss har forutsatt at koronaen skulle treffe Norge i fjor, så vil jeg si at vi har greid å fullføre et løp i programarbeidet som ikke legger tilbake for det vi som har vært vanlig tidligere. Vi har hatt grundige høringer i partiet. Vi har tatt imot tusenvis av endringer fra partiorganisasjonen, og vi har tatt imot en brått sjø av eksterne innspill og vurdert hvordan de passer med Senterpartiets politiske linje. Programkomiteen har hatt mange møter, fysisk og digital. Alt etter hva som har vært mulig, og vi mener vi har ferdigstilt oppgaven på en respektabel måte med det programutkastet vi la fram i januar. Men kjære landsmøte, det er noen poeng jeg innledningsvis vil benytte anledningen til å understreke, siden de på en måte forteller noen ting om den filosofien som vi har brukt i programarbeidet. Ikke den røde, men den grønne tråden vi har hyllet i. Vi har alle ihop gledet oss over Senterpartiets framgang i løpet av de siste årene. Den bygger på at mange har tillit til at vi skal føre en annen politisk kurs. Derfor er det viktig at partiet tar inn over seg at den situasjonen Senterpartiet står i nå foran valgkampen i 2021, den er annerledes enn det vi noensinne før har opplevd. Vi har nemlig aldri stått så sterkt i forkant av en valgkamp som kan ende med at vi danner regjering. Aldri stått så sterkt i forhold til de partiene vi skal ta flertallet fra, og aldri stått så sterkt i forhold til de partiene vi skal samarbeide med. Ikke i 1965, da SP dannet Borten-regjeringen på grunnlag av 18 mandat i Stortinget. Ikke før i valget i 1981, da vi ventet 2 år med å gå inn i Willoch-regjeringen.
Ikke før i valget 1989, da vi gikk inn i sysseregjeringen for å prøve å få en slags kontroll med EØS-forhandlingene. Ikke før 1997-valget, da vi var med på å etablere sentrumsregjeringen. Og heller ikke i 2005, da vi var med på å etablere den rødgrønne regjeringen, så hadde vi en styrke som kan sammenlignes med det vi har nå. Når jeg sier det her, så er det for å understreke alvoret i situasjonen, og hvor bevisst vi må være på vårt eget ansvar. Vil vi ha en annen politisk retning, så har mulighetene aldri vært større enn nå. For nå er det opp til oss. Og dem som leter etter et veikart for denne valgkampen i partiets historie, de vil finne lite som er sammenlignbart. Senterpartiet anno 2021 bryter ny mark. Nå er det opp til oss å presentere et politisk program og et mannskap som gjør at vi kan vinne valget og etablere en ny regjering. Uten et sterkt Senterpartiet, så blir det ingen regjeringsskifte. Så enkelt, så vanskelig. Vi hører med jevne mellomrom om styringsparti i norsk politikk. Og Senterpartiet blir ofte ekskludert når det kommer til spørsmål om styringsparti. Til det vil jeg bare si, de må gjerne fortsette å undervurdere oss. Men jeg tror det norske folk vet at Senterpartiet har styringskraft. Det legger ryggmargen på Senterpartiet å ta ansvar. Vi har veldig ofte tatt ansvar i regjering. Og se bare på hva våre 138 ordførere holder på med i hverdagen. De tar ansvar, ofte i svært vanskelige situasjoner. Legg så til våre 114 varaordførere som også er med på å forvalte flertallskonstellasjoner i sine kommuner. Se på våre alternative budsjett. Se på våre skatte- og avgiftsopplegg. Ja, ikke minst på den rollen som Senterpartiet og Trygve Slagsvold Vedum og Sigbjørn Gjelsvik spilte da Stortinget i fjor vår drev krisehåndtering da næringslivet sto i fare på grunn av koronaepidemien. Ingen skal være i tvil om at det står mellom linjene på hver enkelt side i vårt partiprogram at Senterpartiet tar ansvar. Vi stiller opp for det demokratiske folkestyret og en aktiv stat som sikrer både bygd og by. Vi stiller opp for næringslivet og arbeidsplassene. Vi garanterer for den norske arbeidslivsmodellen, velferdsstaten og det sosiale sikkerhetsnettet. Vi kjemper for en praktisk og fornuftig natur- og ressursforvaltning og en klimapolitikk som oppfyller Parisforpliktelsene. Og vi mener at Norge skal spille en aktiv rolle i verdenssamfunnet for samarbeid, fred og sikkerhet. Selv om de som ønsker Norge inn i EU bestandig vil prøve å skape inntrykk av det motsatte. Landsmøtet det programkomiteen har gjort denne gangen er å skru sammen programmet litt annerledes enn det vi har gjort før. Men jeg tror ingen har problemer med å kjenne igjen den klassiske Senterpartipolitikken når det gjelder politisk innhold. Men de har alle oppsett at vi løfter fram særlig tre utfordringer i de tre hovedkapitlene i programmet. Det dreier seg om distriktspolitikk, klima og beredskap. Og jeg skal bruke litt tid på distriktspolitikken. For vi må spørre oss selv hva er det som kreves av en ny distriktspolitikk. Jo, det kreves både en kritisk gjennomgang av de distriktspolitiske virkemidlene vi har i dag, og det kreves nye distriktspolitiske verktøy. Det er næringslivet som driver distriktene. Det er bedrifter, industri, reiseliv, fiskeri, havbruk og landbruk som til sammen utgjør det mangfoldet av private initiativ som finnes over hele landet. Da jeg skrev denne talen, så kom jeg på et uttale av eksempler på bedrifter som jeg kunne ha nevnt, som fortjener omtale for det innovative, for lysten til å skape, for gode forretningsideer. Jeg skal ikke nevne eksemplene, men vi vet alle opp av dem. Det er dem som får tenkt å gå rundt, det er dem som lager noe nytt, det er dem som driver godt. Men næringslivet i distriktene er også avhengig av en godt fungerende offentlig sektor. De er avhengig også av kapital, av gode veier, av digital infrastruktur, av å få rom til å utvikle virksomheten sin. Og mange av distriktstiltakene i vår plan for en ny distriktspolitikk handler nettopp om det. Vi skal gjennomføre en utredning om hvordan dagens distriktspolitiske virkemidler skal videreføres. Om Innovasjon Norge skal bestå eller endres. Om ordninger med regionale utviklingsmidler skal gjeninnføres og kommunale næringsfond styrkes. Vi vil bruke Husbanken på en ny måte for å sørge for boligbygging i distriktene, og vi vil prøve ut skattefritak for utleie av bolig i distriktene. Og så vil vi selvsagt både utvide og styrke den differensierte arbeidsgiveravgiften, som er selve en grunnstamme i dagens distriktspolitiske virkemidler.
Men distriktspolitikken trenger også nye virkemidler. Vi vil etablere bygdevekstavtaler for å løfte næringslivet I distriktene. Avtalen skal være et langsiktig partnerskap med staten på linje med det som byvekstavtalen Men de skal omhandle næringsutvikling, nærings- og industriutvikling. De definerte prosjektene skal fastlegges lokalt, og vi akter å bruke 1,2 milliarder kroner I året på denne type avtaler. Men så det også sånn at muligheten til å drive næringsvirksomhet og delta I digitaliseringen av samfunnet, det krever at den digitale infrastrukturen omfatter all. Og det fortsatt alt for store forskjeller mellom dem som har tilgang til høyhastighets bredbånd og dem som ikke har det. Så I løpet av neste fireårsperiode så vil vi gjennomføre det løftet som nødvendig for at absolutt alle innbyggere I Norge får høyhastighets bredbånd. Det også noe som vi kommer til å bruke penger på, og vi mener at med en 4-5 milliarder kroner I løpet av 4 år, så vil vi komme oss over den terskelen som I dag mangler for at alle skal ha det som en selvfølgelighet I sine hverdagslige liv og for næringslivet. Vi vil bruke neste periode til å styrke vedlikehold og utbygging av fylkesveier. Vi skal redusere prisen på ferjene og gjøre en del ferjestrekninger gratis. Vi skal redusere billettprisene på kortbanenettet, og vi skal reversere taksireform. Alt ihop veldig viktige betingelser for norske næringslivet. Vi mener at de områdene av landet som avgir areal og legger til rette for utvikling av naturressurser, de skal ha sin andel av den virksomheten som foregår I deres lokale samfunn. Så vi vil beholde konsesjonsavgift og konsesjonskraftordning. Og de kommunene som opptatt av det og som synes det viktig, de skal slippe å kjempe imot en regjering som prøver å på en måte få det fjernet. Og så vil vi endre fordelingen til havbruksfondet sånn at det virkelig kommer alle kommuner til gode. Så har det vært sagt mye om beredskap her I dag, også av mange av talerne som hadde innlegg under resolusjonsdebatten. Og jeg skal bare si det som kanskje høres veldig selvfølgelig ut, nemlig at alle innbyggere skal ha trygghet for liv og helse. Men hvis en erkjenner det, så må en også erkjenne at god beredskap bestandig lokalt forankret. Så vi vil ha ambulanseberedskap I hele landet, og vi vil etablere nye politistasjoner. Og det skal være forpliktende responstider for alle nødetater, målt på et kommunenivå. Vi skal etablere et system der de statlige nødetatene nødt til å betale til lokalsamfunn, hvis brannvesenet nødt til å rykke ut for å gjøre den jobben som politiet eller ambulansene egentlig skal gjøre. Kjære landsmøte, klimapolitikken også en viktig del av dette programmet. Men det et lite hjertesokk for meg at jeg synes nok at norsk klimapolitikk har etter hvert blitt veldig svart-kvitt. Det blitt sånn at enten du med oss eller så du mot oss. Men ingen parti sitter med den hele fulle fasiten I klimapolitikken. Vi har et felles mål å styre etter, og det Parisavtalens forpliktelse om kutt fram til 2030 og videre til 2050. Hva som den beste og mest effektive veien dit, det kan jo være ulike meninger om. Og det på tide at det gir større rom for å drøfte ulike veier til målet I klimapolitikken. I programforslaget nedfeller vi en god og offensiv klimapolitikk. Det innebærer store omstillinger både for transportsektoren, for jordbruket, for industrien og for energipolitikken vår. Og da må vi bruke denne omstillingen til å satse på nytt. På nærings- og industripolitikk. På nye næringer, ny industri, nye ideer og ny teknologi. Derfor så programmet offensivt når det gjelder tiltak for at klimaomstilling også skal bli industribygging. Vi foreslår blant annet et grønt investeringsselskap for investeringer I bedrifter som baserer seg på grønt karbon. Vi foreslår et Bionova som skal løfte frem omstillingen I landbruket. Og vi ønsker en ambisiøs satsing på hydrogen og fangst og lagring av CO2, som Norge bør være særlig posisjonert for å utvikle. Vi vil satse på skogen. Fordi den, kanskje ikke det korte løpet, men I de lange løpet, vil være helt utrolig viktig for å binde karbon. Vi skal nå de forpliktelsene vi har satt oss I Parisavtalen. Men skal klimapolitikken ha legitimitet, på lang sikt så må omstillingen også ta hensyn til sosiale og geografiske forhold. Klarer vi ikke å se de her perspektivene på klimapolitikken, så vil vi heller ikke få med oss hele befolkningen I det viktige klimaarbeidet. Vi må klare å forene klimatiltak, verdiskapning og rettferdighet.
Det må være en sosial og geografisk innretning på klimapolitikken som forståelig og god. Programforslaget vi skal behandle dekker selvsagt alle områder av samfunnet. Det et program for en ny retning på mange felt. Jeg har lyst til å nevne et lite hjertebarn for meg, og det handler om skolepolitikken. For den norske skolen har vært stadig mer teoretisert de siste 20 årene. Det har vært lav status å ta yrkesfaglig utdanning. Risikoen for å bli utkonkurrert av billigere arbeidskraft har vært der, og det har vært lite attraktivt å utdanne seg til fagarbeider. I tillegg så har vi levd med en forestilling om at studieforberedende utdanning gir flere valgmuligheter inn yrkesfag. Senterpartiet mener at det grunn til å ta oppgjør med det synet på utdanning som har fått festet seg helt siden Høyre innført det såkalte kunnskapsløftet. Til nå har høyere akademisk utdanning vært idealet, og de elevene som ikke har finnet seg til rette i en stadig mer teoretisk skole har hatt få alternativ. Vi faktisk i ferd med mest en hel generasjon med fagarbeidere. Og det må endres. Fagarbeideren må gjenreises. Derfor så har Senterpartiet over tid kjempet for en mer praktisk skole, og for at yrkesfag og fagskolene skal løftes fram. Selv om yrkesfagens utfordringer har vært diskutert et 10 år, så problemene de samme. Senterpartiet vil gjenreise statusen og kvaliteten i yrkesfagene. Og vi har fremmet en rekke forslag i den siste perioden om arbeidslivsfag for alle som ønsker det i ungdomsskolen, for fleksible utdanningsløp, yrkesrettinger av fellesfagene, økning av lærlingetilskudd og utstyr på yrkesfag. I neste stortingsperiode så skal ungdomsskolen sin rolle drøftes og fornyes. Senterpartiet mener at det en mulighet til å gjøre noe med hele tenkningen om yrkesfag. Og Senterpartiets mål klart. Ungdomsskolen må forberede elevene like godt på yrkesfaglig utdanning som de forbereder dem på studiespesialisering. Det fortsatt en lang vei å gå før yrkesfagene får den plassen de fortjener og før fagarbeideren gjenreist, men programforslaget angir en retning på den veien. Kjære landsmøte, stadig flere ser på Senterpartiet som det partiet som skal forsvare deres interesser. Det betyr at de gir oss tillit. Den tilliten viktigere enn noe annet. Det sikkert mange måter å beskrive Senterpartiets kraftige vekst gjennom de siste årene. Og mange av dem som ikke liker oss, de kommer sikkert til å tvile på fortellingen om at dette et uttrykk for at den norske befolkningen ikke forstår sitt eget beste. Men jeg tillater meg å være uenig i det. Det vi har sett de siste årene at store, brede grupper i det norske folket har reagert mot en tenkning de opplever som fremmed, og i strid med de verdiene som det norske fellesskapet har bygd på gjennom lang, lang tid. Når tjenester som alle opptrenger, uansett der du bor over natta, blir rykket opp med rota, når regjeringen har saldert med det tilbudet som skal gi beredskap og sikkerhet for alle ihop, når tilstrekkelige ressurser, lokal styring og lokalt skjønn blir lagt til side og erstattet av sterk byråkratisering, ytterst kompliserte organisasjonskart og en endeløs venting i telefonkø for å nå fram til kundeservice hos offentlige organ. Offentlige organ som skal være til tjeneste for sine innbyggere. Nei, Senterpartiet anno 2021 har nok en temmelig praktisk tilnærming til verden rundt oss. Vi ikke de første til å la oss blende av keiserens nye klær. Derfor så lot vi oss for eksempel ikke blende av den såkalte nærpolitireformen til Erna Solberg. Det var jo et av hennes prestisjeprosjekt, og aldri har vel noen regjering prøvd å gjøre gull av gråstein på den måten som Erna Solberg og et helt opptog av justisministeren fra FRP har prøvd å gjøre i den saken. Altså den jevne norske borger, som ofte blir undervurdert, kjøpt godt, kort og godt ikke den historien om politireformen som skulle handle om en ny og bedre trygghet for folk, og at den liksom skulle gi dem mer nærhet. Så når vi har greid å mobilisere kraftig de siste årene, så det fordi alle, uansett om du uenig eller enig, vet hvem de har Senterpartiet. Vi fullt klare over at noen mener at vi trenger en stylist. Ja, det flere som mener vi kunne ha trengt kosmetisk kirurgi for å framstå som noenlunde oppdatert og moderne. Men det har programkomiteen glatt vært å se bort ifra. Vi har bedre selvtillit inn som så fordi Senterpartiet
ville ha gjort det norske folkestyret en bjørnetjeneste hvis vi også la opp til å være strømlinjeformet og strigla. Vi noe forskjellige, vi mennesker, og det ville ha vært synd om det ikke skulle være plass til et parti I Norge som genuint folkelig. Vi har blitt beskyldt for mye rart gjennom de siste årene. Og jo mer vi har stiget på målingene, jo sterkere har beskyldningene blitt. Om populisme, om å være bakstreversk, om å være gammeldags, eller hva det måtte være. En kan jo bli litt oppgitt over det. Av og til så har jeg tatt meg I å mumle siste verset I Ivar Aasens dikt, «De skal alltid klage og kyte», når jeg hører sånt. Det går sånn. «La det merkes I mer enn I ordet, at vi holder den arven I stand, at når fedrene sjåat på jordet, de kan kjenne sitt folk og sitt land.» Det nemlig noen som prøver å fremstille det som det vi har gjort, en av fundamentalt nytt I Senterpartiets historie. Det feil. Jeg har ingen problem med å kjenne igjen Senterpartiet fra da jeg møtt I 1980 som aktiv I Senterungdommen. Men det har skjedd noen ting, og det at distriktspolitikken med sin lange og dype forankring I tautrekkingen mellom sentrum og periferi, og med dype røtter I det vi kaller norsk motkultur, har vært aktivisert. Og at spørsmålet om hva som norske interesser vekker mer debatt enn det har gjort på lenge. Og når sentrum og periferi igjen blir viktig, hvem har Senterpartiet da virret? Om ikke vi kjent at vår historie ga oss et særlig stort ansvar som talerør for alle dem som merker sentraliseringspolitikken på kroppen. De som bor utenfor sentrum, enten det I Namdalen eller I Groruddalen. Det I denne virkeligheten som programkomiteen har oppholdt seg, mens vi har formidlet og formet det utkastet som landsmøtet nå skal behandle. Og ja, jeg tror Nils Trædal vil ha kjent seg igjen I det vi holder på med. I likhet med Jon Leirfall, og Per Borten og Johan Jod Jakobsen. Bare for å nevne fire utmerkede trøndere som spiller nøkkelroller I partiet det siste 100 året. Jeg vet vi deler Trædal med Møre og Romsdal, men de skjønner hva jeg mener. Jeg tror de vil ha kjent oss igjen. Jeg tror fedrene og mødrene vil ha kjent igjen sitt folk og sitt land, og ikke minst sitt eget Senterparti. Det landsmøtet som setter igjen med fasiten på hva som god Senterpartipolitikk. Ingen annen. Og I et parti vil det bestandig være ting som samler og ting som splitter. Programkomiteen har lagt vekt på det som samler. En ting ved norsk politikk som har endret seg veldig I løpet av siste årene, de siste 10 årene I alle fall, at interesseorganisasjonene har vært kraftig oppbemannet med lobbyister som har det som sin særlige oppgave å drive påvirkning. Tidlig I programarbeidet så traff vi en beslutning om at all innspill fra interesseorganisasjoner måtte komme i form av skriftlige innspill. Og vi har lest dem alle. Men selv om vi har lyttet og lest og vurdert alle innspill, så har det stått klart for programkomiteen at det vi har fått fra eksterne aktører aldri vil gi oss fasiten på hva som god senterpartipolitikk. Meldingene om hva som forventet har vi først og fremst fått fra partiet. Gjennom studiesirkler, lokallagsstyret, fylkestyret. Og ingen skal si at det ikke takhøyde og mulighet for innsmett og meningsbrytning på alle nivåer I prosessen. Vi har kjempet oss gjennom nesten 5000 endringsforslag, og hvert eneste av dem lest og vurdert. Det har selvsagt aldri gått om ikke programkomiteen har fungert godt. Og jeg vil gjerne takke hver enkelt I programkomiteen for den store jobben de gjorde. Beate, Torleik, Nancy, Svein, Bjørg, Alexander, Kjersti, Terje, Gro-Anita og Sigbjørn. De har alle gjort en kjempejobb. Og landsmøtet skal vite at det komiteens medlemmer som hver og en har formet de tekstene som landsmøtet nå skal behandle. Så dette vært en stor dugnad I programarbeidet. Senterpartiet legger altså opp til styring I stort og ikke I smått I dette programmet. Og som det styringspartiet vi så har vi I partiets ryggrad en helt klar formening om at programmet egner seg både for valgkamp, det egner seg for valgseier, det egner seg for regjeringsforhandlinger, og det egner seg for et liv gjennom neste stortingsperiode. Vi har ingen illusjon om at alle vil være enige I alt. Men her gjelder også Augustins ord som Anne Enger ofte passet på å sitere. Faste til det sentrale, frihet til det perifere og kjærlighet I alt. De har sett distansene vi har I programmet, og som vi skal håndtere her på landsmøtet. Denne programkomiteen føler likevel at vi har et overtak på forrige programkomite, som vel hadde 42 distanser denne gangen har vi 7.
Programmet handler om helt reelle diskusjoner og veivalg som partiet må gjøre, og som partiet må leve med de neste 4 årene. Og har stor tillit til at landsmøtet skal gjøre de riktige vurderingene. Landsmøtet. Vi har en partileder som i årevis har gjort det klart for oss alle at det de politiske sakene som viktigst. Derfor har vi også utformet et program som gjør det klart, både for velgerne og for andre parti, hva som våre saker. Hvilken retning vi tar, og landsmøtet får nå ta de siste avklaringene og avstemme dokumentet sånn at det blir ferdig. Men landsmøtejobben ikke ferdig. Den har egentlig knapt begynt. For når vi avslutter landsmøtet i morgen, så det 100 dager til valglokalene åpner. Det betyr at vi må utnytte hver eneste dag i tida som kommer til å få politikken vår ut til velgerne. Jeg vet jeg har brukt mye tid i det som ligger bak oss til planlegging og skolering, men nå den fasen over. I tida fremover må vi bruke alle muligheter vi har til å snakke med folk, diskutere med folk, vise seg i sosiale medier, våre i avisene, med andre ord, vi må rette blikket utover. For et program trenger forkjempere. Programdokumenter i seg selv jo ikke mye verdt, hvis ingen bruker det som det politiske redskapet det ment å være. Og den jobben faller nå på oss alle ihop. Vi står foran en stor jobb. Den kommer til å kreve både mot og samhold av dette partiet. Spesielt fordi vi vet at de kreftene vi vil ta et oppgjør med sterk. Men Senterpartiet har vist at vi kan få til store ting når vi står i lag og tenker offensivt. Landsmøtet kommer nå til å meisele ut sakene på vegne av hele partiet. Og så gjelder det å ha selvtillit nok da, på vegne av våre velgere og på vegne av de gode sakene. Greier vi å kombinere pågangsmot, selvtillit og gode saker i de neste 3 månedene som ligger foran oss, da kommer vi langt. Det kan sies riktig så enkelt. Mange har tro på oss. Det gir oss grunn til å være tro mot oss selv og tro på vår egen politikk. God debatt og godt landsmøte videre.